Hei, alle sammen. I dag skal jeg ta for meg kvadratiske funksjoner. Tidligere har vi sett om lineære funksjoner. Og i lineære funksjoner er det lineære begrepet. Som kommer fra linje, som vil si at når vi tar inn slike funksjoner, får vi i et koordinatsystem som jeg gjør veldig fort. Vi får en rette linje. Ok? Nå skal vi se kvadratiske funksjoner. Vi skal se at kvadratiske funksjoner kan tegnes avhengig av hvilket tall som ganges med x i andre. Vi skal se. De kan se ut slik, som et smil, eller som det motsatte av et smil. Ok? Så enten peker nedover, eller peker oppover. Hvis de peker nedover, får vi en bunn, og hvis de peker oppover, får vi en topp. Ok? Når vi har lineære funksjoner, uttrykkene til disse funksjoner skrives alltid som stigningstallet ganger x pluss b. Okay? Som er konstant ledd. Så stigningstallet, det er a. Konstant ledd, det er b. Okay? Hvis vi ser kvadratiske funksjoner, uansett hvordan de ser ut, de skrives alltid slik. Fx er lik et tall ganger x i andre pluss b. I dette tilfellet b er også konstant ledd. Men a-tallet ikke er lenger stigningstallet. Ok? Men på samme måte som i lineære funksjoner, A og B kan være både positivt eller negativt. Det samme for kvadratiske funksjoner. Ok? Vi skal ta for oss det enkleste av alle kvadratiske funksjoner. Den som skriver fx er lik x i andre. I dette tilfellet a er lik n, og b er lik null. Vi skal lage en verditabel, og vi skal tegne grafen i et koordinatsystem. Jeg skal velge noen x-verdi. Jeg skal regne ut hva er fx ved å gange tallet x med seg selv. Det vi får ut av funksjoner, det er u-koordinat. Og verdiene av x som jeg har valgt skal være x-koordinatene, og verdiene jeg får ut av funksjonen skal være u-koordinatene. Ok? Jeg velger minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3 og 4. Så jeg bytter minus 4 i funksjonen, og det blir minus 4 igjen. Pass på å ha
parenthèse O. Negative fortannelse muovere i parentesi for l'idea di che le tale sommarion i che bare positiv tal o i che fortannelse de hele o minus 4 ion de minus 4 gonger minus 4 o de a 16 so u koordinat ne a 16 o punkter jam o placere a minus 4 16 ok so da jag går til algebra, og jeg plasserer punktet, setter meg i skrivefelt, og åpner parentes og skriver minus 4, komma, og 16. Enter, det får første punktet. Ok, jeg går, og jeg gjør på minus 3, så det er minus 3 igjen, som er 9, så u-koordinatene er 9, og punktet jeg må plassere er minus 3, 9. Så jeg går til algebra. Og jeg plasserer punktet minus 3, 9. Enter. Ok. Jeg skal bli ferdig med hver tabell og plassere disse punktene etter hvert. Minus 2 i andre er 4, så 4 og minus 2, 4. Minus 1 i andre det er 1, så jeg får 1. Og punktet jeg må plassere minus 1 og 0. 0 i andre er 0. Så vi får 0. 0, og så gjennom må vi gå. 1 i andre, det er 1. Så jeg må plassere punktet 0. 2 i andre er 4. Så jeg plasserer punktet 2, 4. 3 i andre, det er 9. Så jeg må plassere punktet 3 i 9. Og 4 i andre er 16. Så jeg må plassere punktet 4 i 16. Og det er det vi skal gjøre. Minus 2, 4. Minus 1, 1. 0, 0. 1, 1. 2, 1. 4, 3, 9, og 4, 16. Nå vi ser at vi er ikke lenger en rett linje. Og vi skal ikke dra linjer mellom A og B, og en linje mellom B og C. Det må være noe som er bøyd, må være som en kurve. Ok? Og da hvis jeg skriver funksjonen skrivefelt, f av x er lik x i om, enter. Jeg ser at det er kurv, det er en bunnpunkt i e, og vi ser at funksjonen er symmetrisk i forhold til u-aksen. Ok? Så jeg har sagt at funksjonen er symmetrisk i forhold til u-akse som er loddrett. Og vi kan finne det ute. Hvis jeg speiler objektet om linjen, jeg trykker på funksjonen, jeg trykker på u-akse, og jeg ser det kommer oppover hverandre. Ok? Så det var bare en liten parentes. Ok? Så dette er en parabel. Det er fx er lik x i an. Ok? Og nå jeg ser at den krysser i origo, fordi konstant led er null. Men nå vi har ikke lenger stikningstallet. Nå vi skal se hvilken betydning av A og B i funksjonsuttrykket AX i andre pluss B. Det dere kan gjøre dere hjemme, sette dere i skrivefelt. Ok. Og så dere skriver F av X, A lik. Og dere skriver generalfunksjon.
generelle uttrykk. A. X opphøyd i andre pluss B. Enter. Dere trykker på lag glidere. Ok? Nå jeg skal A. A er lik null. Ikke null, men en, beklager. Og jeg skal forandre verdi for B. Ok? Og da dere ser hva som skjer med grafen og funksjonsuttrykket der. Ok? Så A er 1, så det er 1 ganger x i andre pluss 1. Så det samme som x i andre pluss 1. Nå jeg vil se x i andre, bare x i andre, så jeg må sette B 0. Der. Funksjonsuttrykket fx er lik 1 ganger x i andre, det er det samme som x i andre, fordi 1 ganger x i andre er x i andre. Ok? Hvis jeg forandrer B og jeg går oppover, jeg ser at grafen flytter seg oppover og krysser u-akse i B. Når B er lik 1, vi ser at bunnpunktet er 1. Fordi den røde parabel krysser u-akse igjen. Og vi ser at i funksjonsuttrykket nå er det pluss 1. Jeg går til pluss 2. Sånn. Vi ser at nå grafen har flyttet seg opp til 2. Så 2 pluss 2 er konstant ledd. Og vi ser at det står pluss 2 i funksjonsuttrykket. Og så vi kan fortsette til 3. Ok, sånn. Det har flyttet seg oppover til 3, og nå det står pluss 3 bak. Jeg går tilbake til 0. Og jeg vil se hva det er som skjer når jeg forandrer A. Verdi. Ok? Hvis jeg gjør A, se hva som skjer med grafen. Når jeg øker A, men jeg er i positivt, den blir smalere og smalere. Så når A er positivt, og jeg øker verdi, grafen blir smalere og smalere. Og når A er positivt, dere ser at vi får som et smilefjes. Hvis jeg nærmer meg null, dere ser at når det er null, og B er null, da jeg er ikke noe. Ok? Det er helt flatt. Nå jeg skal ta noen negative verdi for A. Og når vi har negative verdi, vi ser at grafen er snudd. Og vi får toppunkt. Og det er som en surfjes. Ok? Hvis jeg tar verdi som er enda mer negativt, så A blir mindre og mindre. Vi ser at grafen blir smalere igjen. Ok? Så B er konstant ledd. Vi ser hvor grafen skjærer u-akse. Mens A har å gjøre om det blir smalere eller bredere. Og hvis den er positivt, det er smilefjes. Hvis den er negativt, det er surefjes. Takk for meg.